Hei. Nå skal vi se på hvordan vi kan løse andregradsligninger uten å bruke ABC-formelen. Og til slutt så skal vi også utlede selve ABC-formelen. Vi starter med en sånn litt kjapp metode hvis det er heltallige løsninger, og det er det jo ofte. Da må vi se på hvor kommer de tallene fra i et annengradsuttrykk. Altså tallet 2, det som står foran x, det kommer jo egentlig av summen av de to tallene i parentesen der oppe, som vi startet med. Altså 3 og minus 1. 3 minus 1 er 2. Det konstantleddet, som gjerne står til slutt, det kommer av produktet av de to tallene som vi opprinnelig hadde i parentesen her, som vi har ganget ut. Produktet skal altså være lik minus 3, og summen skal være lik 2. Og de to tallene der, de kommer til uttrykk i summen og produktet. Da skal vi prøve dette i praksis. Vi har en ligning her, x i annen minus 2x minus 3 er lik 0. Da må vi prøve å finne ut hvilke tall er det som har stått i de parentesene som ble ganget ut opprinnelig. Og da vet vi det at produktet av de to tallene, det skal bli lik minus 3. Det er jo konstantleddet i andregradsuttrykket her. Og hvilke to tall kan det ha vært da? Det er ikke så veldig mange muligheter. Enten så har det vært minus 3 ganger 1, eller så har det vært 3 ganger minus 1. Og for å finne ut hvem av de mulighetene som er det riktige, så ser vi på summen. Minus 3 pluss 1, altså det første alternativet, det gir jo nettopp summen minus 2. Så da er det minus 3 og 1 som er de tallene som skal stå inne i parentesen der. Så da skriver vi minus 3 og x pluss 1. Nå er da andregradsligningen faktorisert. Og for å løse ligningen da, altså en parentes ganger en annen parentes skal bli lik 0, da skal det ikke så mye intelligens til å skjønne at enten må den ene parentesen være lik 0, eller den andre parentesen være lik 0. 0 ganger et eller annet blir jo alltid 0. Så da setter vi opp det, x minus 3 er lik 0, det medfører at x er lik 3. Så det er den ene løsningen av andregradsligningen, og x er lik, altså x pluss 1 er lik 0, som gir x lik minus 1, det er den andre løsningen. Og da var vi ferdig med den. Så tar vi et eksempel til. X i annen minus 7x pluss 10 er lik 0. Da setter vi opp disse parentesene først, og prøver å finne ut hvilke tall er det som skal stå inne i parentesene. Da begynner vi med produktet, altså konstantleddet der, 10. Produktet av de to tallene i parentesene skal altså bli lik 10. Summen av de to tallene i parentesen, det skal jo bli lik minus 7. Altså summen skal være negativ, men produktet blir positivt. Da finner vi kjapt ut at da må begge de tallene i parentesen ha vært negative. Så hvilke to negative tall kan gi produktet 10? Jo, da begynner vi med det mest opplagte, det er minus 1 ganger minus 10, men de to tallene gir ikke summen minus 7. Hva med minus 2 ganger minus 5? Det blir også 10. Hva blir summen av de to tallene? Minus 2 minus 5? Jo, det blir lik minus 7. Så da er mysteriet løst. Det er de to tallene som skal stå inne i parentesene. Så da har vi faktorisert denne andregradsligningen på en veldig enkel og kjapp måte. Og da har vi jo løsningene av ligningen egentlig rett foran oss. X er lik 2, det gjør at den ene parentesen er lik 0. Den andre muligheten er at x er lik 5, da vil den andre parentesen være lik 0. Uansett blir produktet 0. Enda et eksempel. Denne gangen så
har vi et tall foran x I annen, og da vil ikke den metoden her fungere direkte, så vi må gjøre en liten forandring. Altså vi setter to utenfor en parentes, vi trekker to utenfor en parentes, slik at alle leddene inni parentesen da blir delt på to, altså vi halverer de. Så blir det x I annen, og så blir det pluss 6x, og I stedet for 16 så blir det da 8. Sånn, da har vi trekt to utenfor, og hvis vi hadde ganget to inn igjen, så hadde vi fått det samme uttrykket som vi hadde. Det inni parentesen, det må vi prøve da å faktorisere. Og da gjør vi på samme måten som vi har gjort I foregående eksempler. Vi setter opp de to parentesene, x pluss eller minus et eller annet, ganger x pluss eller minus et eller annet. Og så totallet står utenfor, det vil ikke ha noe å si for løsningene. Så setter vi da at produktet av de to tallene vi skal fram til, det skal være lik 8. Hvilke to tall kan gi produktet 8? Jo, det mest enkle å tenke på jo 8 ganger 1. En annen mulighet at det to ganger 4. De to mulighetene vel I grunn de eneste som gir tallet 8. Summen av de to tallene skal de bli lik 6. Og 8 pluss 1 blir ikke 6, men 2 pluss 4, det blir 6. Så da mysteriet løst. Inni der skal det stå pluss 2 og pluss 4. Og da har vi løsningene klare. Den ene løsningen at x lik minus 2, da blir den parentesen lik 0, eller x lik minus 4, da blir den andre parentesen lik 0. Og det løsningen av den. Så over til noe veldig mye enklere. Hvordan kan vi løse andregradsligninger digitalt med det nye CAS-verktøyet på GeoGebra? Da må vi ha GeoGebra 4.2. Det en beta-versjon, men den kan lett lastes ned. Helt gratis. Da det også veldig viktig å ha oppdatert versjon av Java-programvare på maskinen din. Så funker programmet optimalt. Vi får fram dette GeoGebra-vinduet. For å få dette CAS-vinduet opp, så kan det hende du må trykke på Vis, og så trykker du CAS. Da ser vi det kommer opp et nytt felt inni her, som heter CAS. Og der kan vi altså skrive inn algebraiske uttrykk, og løse ligninger, og faktorisere, og en god del andre ting. Men nå skal vi altså løse andregradsligninger. Og da skriver vi bare inn en annengradsligning som vi har lyst til å løse. X I annen minus 2x minus 3 lik 0. Så trykker vi på knappen løs. Stort enklere kan det ikke bli. X lik 3, x lik minus 1, det var løsningen av den. Så kan vi prøve en til. Og her det jo bare å bruke decimaltallet og det som verre. Vi kan ha for eksempel x I annen minus 1,5x, komma, da skriver vi alltid punktum, 1,5x minus 7. Trykker på løs, og da kommer det fram en løsning som en brøk, 7 todel, og den andre et heltall som x lik minus 2. Så de to løsningene fikk vi der. Vi kan også skrive inn en til. Denne ligningen her jo det en fullstendig andregrads kvadrat. Det har da bare en løsning, x lik minus 2. Så vi kan ha to løsninger, vi kan ha en løsning, og vi kan selvfølgelig ha eksempel der vi ikke har noen løsning I det hele tatt, på andregradsligninger. For eksempel denne som jeg skriver inn her, x I annen pluss 2x pluss 9, lik 0. Hvis vi trykker på løs-knappen da, så ser vi få fram en tom mengde som løsning. Altså det ingen tall som oppfyller den ligningen der.
En annen smart ting som vi kan se på i samme slengen hvordan vi kan faktorisere et uttrykk i GeoGebra. Da skriver vi bare uttrykket inn, men da må det ikke være noe likhetstegn. Da det kun et uttrykk, x i all minus 2x minus 3. Så trykker vi på faktoriser-knappen, og faktorene kommer opp. X pluss 1, x minus 3. Så over til siste bolk her. Det fullstendig kvadraters metode for å løse andregradsligninger. Et fullstendig kvadrat, det et annengradsuttrykk som kan faktoriseres med første eller andre kvadratsetning. Og i et sånt fullstendig kvadrat, så vil det være en fast sammenheng mellom det tallet som står foran x, som vi ofte kaller for b, og konstantleddet c. For i et fullstendig kvadrat vil alltid c være lik b todel i annen. Og hvis et andregradsuttrykk et fullstendig kvadrat, så kan det faktoriseres til x pluss b todel i annen. Det enkelt da å avgjøre om et uttrykk et fullstendig kvadrat. For eksempel x i annen pluss 4x pluss 4 et fullstendig kvadrat? Ja, det ser vi ganske enkelt, fordi at hvis vi tar tallet foran x, 4, deler det på 2, og oppgjør det an, da får vi nettopp 4, som konstantledd også. Så ja, det et fullstendig kvadrat. Det vi skal benytte her når vi skal løse andregradsligningen, det at vi skal lage fullstendig kvadrat ut av noe som ikke det. For eksempel, hvis vi har x i annen pluss 6x. Hva måtte vi lagt til her for at det skulle bli et fullstendig kvadrat? Jo, da tar vi tak i 6-tallet, deler det på 2 og opphøyer det i annen. Så tallet foran x deles på 2 opphøyes i annen. Så vi skal altså legge til pluss 9. Da det fullstendig kvadrat og kan faktoriseres til x pluss 3 i annen. Nå skal vi løse den ligningen her med den fullstendige kvadraters metode. X i annen minus 2x minus 15 lik 0. Og vi begynner med å flytte 15 over. Da blir det positivt. Og så ser vi på venstre siden her. Hva må vi legge til her for at dette skal bli et fullstendig kvadrat? Jo, tallet foran x det minus 2. Det skal deles på 2 og opphøyes i annen. Og det vi legger til på venstre siden, må vi også legge til på høyre siden. Og minus 2 delt på 2, det blir jo minus 1. Oppe i det andre så blir det pluss 1. Så det egentlig pluss 1 på begge sider. Og 15 pluss 1, det blir jo 16. Det som nå står på venstre side her, det kan faktoriseres til x minus 1 i annen. Ganger du det ut, så ser du at du får det samme som du hadde. Og så har vi 16 på andre siden. Da tar vi vekk dette i annen tegnet. Og det vi har gjort da, at vi har tatt kvadratroten av begge sider. Roten av 16 jo 4. Men husk at 4 i annen lik 16, men minus 4 i annen også lik 16. Så det som står inne i parentesen kan både være lik 4 og minus 4. Og den ene muligheten da at x blir lik 5, vi flytter et tall over. Og på den andre, vi flytter et tall over da, får vi minus 4 pluss 1, det blir minus 3. Så da har vi løst å finne fram løsningene på den. Og det denne fullstendig kvadraters metode som bakgrunnen for denne ABC-formelen som vi ofte bruker i andregradsligninger. Nå skal vi utlede den, og da har vi et uttrykk ax i annen pluss bx pluss c lik 0. Så flytter vi c-en over, det blir minus c, og så deler vi alle ledd med a. Da får vi x i annen pluss b del på a ganger x lik minus c del på a.
Så skal vi prøve å lage et fullstendig kvadrat ut av det som står på venstre siden her. Da må vi altså legge til halvparten av B delt på A i A-en. Og hva halvparten av B delt på A? Jo, det må jo bli B delt på 2A. Og det skal altså i A-en. Og det legger vi til på andre siden også, selvfølgelig. Når vi har en ligning, så må vi alltid gjøre det samme på begge sider. Den faktoriserte utgaven nå av venstre side blir x pluss b delt på 2a i a-en. Slik som vi sa i innledningen til metoden her. På høyre siden så er det egentlig bare snakk om å ordne litt på leddene. Vi ganger ut den parentesen så vi får b i a-en delt på, hva blir 2a i a-en? Det blir 4a i a-en. Minus C delt på A. Og nå er det jo snakk om å prøve å få dette så enkelt og kompakt som mulig. Og da kan det jo for eksempel være en god idé å prøve å få det som står på høyre siden her på en felles brøkstrekk. Vi har 4A i A-en som nevner der, og A som nevner på den. Så hvis vi ganger opp og nede med 4A her, så vil vi få samme nevner på begge de to brøkene på høyre side av ligningen her. Så vi fortsetter å pynte litt på høyre siden her. Da får vi b i a-en minus 4ac. Og i nevner så står det da 4a i a-en som felles nevner. Da er det på tide å ta vekk dette i annet tegnet på venstre siden. Og det vi må gjøre på høyre siden da, er jo å ta kvadratroten. Men husk at når noe opphøyes i annet, så blir det positivt uansett. Så det som står på høyre siden kan være pluss eller minus kvadratroten av b i annet minus 4ac, dele på. Hva er kvadratroten av 4a i a-en? Jo, det er 2a. Nå ser vi at vi er nesten i mål. Nå skal vi bare gjøre sånn at x kommer helt alene på den venstre siden. Så vi flytter over b delt på 2a. Det blir da minus b delt på 2a. Samme nevner som vi hadde på høyre siden altså. Så vi kan sette alt på en felles brøkstrekk. Så da blir det kvadratroten av b i a-en minus 4ac og dele på 2a. Og den kjenner vi igjen som den ABC-formelen vi ofte bruker. Farvel!